Seks ting, omgangssyke og 0-6 midt i trynet. Det var beholdningen for Furuset-veteran Geir Hoff etter første finale. Selv ikke de som tror på julenissen er i stand til å kalle en slik aften for suksess. Vålinga fikk kampen inn i sist bo ganske tidlig. Vi fikk hva vi kaller to ganske lettvinte mål mot oss. Og det følte at de måtte gå ganske mye høyere på banen enn vi hadde tenkt oss utgangspunktet. Og når de da skår til tredje og fjerde, så er matchen i realiteten kjørt. Det viktigste er at vi får en tidlig mål og kommer i gang. Får trua på at dette er. Etter en 0-6 har vi blitt utmyket, og det tror jeg ikke vi vil to ganger på rad. Snaue 5 minutter spilt. Ingen av lagene har hatt skudd på mål. Furuset presser i VIFs zone. Så langt har laget prestert 7 icing-pasninger. Det er det eneste. Men plutselig, Jon Leibniz til Christian Kjelsberg, og så leder hjemmelaget Furuset 1-0. 9 minutter nå. VIF dominerer, men er alt for tamt og tafatt framover. Blåklette VIF har pucken mest, dominerer spillet, har gjort det helt fra første dropp, men Furuset stikker opp nok en gang. Passningen kommer fra Aril Syversen til nummer 3 Jarle Friis, og så leder Furuset friskt og freidig 2-0 over Vålerenga. Dette var Furusets tredje skudd på mål, det andre i mål. Annen periode starter som et eneste stort gjesp. Furuset har igjen trukket seg tilbake. VIF har stadig problemer med å komme i gang. Men så, Jon Magne Karlstad faller i egen zone. Furuset kommer med fullt skyts. Keeper Martinsen er meget svett i noen sekunder. Kato Andersen nummer 22, Per Oddvar Valby nummer 24 forsøker seg, gjemmer han svømmer rundt som en fisk. Petter Salsten fyrer løs. Pål Dahlstrøm nummer 13, og Furuset presser VIF veritabelt. Men Furuset er ikke sterk nok til å klare å vedvare og vedholde presset, og dermed så kommer VIF hockey. På høyre, Marius Ratt stikker, er bak mål. Spiller til Roy Johansen, og så står det 2-1 etter 4 minutter av den andre periode. 6 minutter senere og dropp i midtsonen. Stadig en svak ishockeykamp, det skjer ikke så mye. Det er mer tilfeldigheter, som her når Per Oddvar Valby kommer fri etter at Jo Leibniz har blitt holdt, og så står det 3-1 til Furuset, laget som altså tapte 6-0 på søndag. Og Furuset fortsatte med positiv og god hockey også i den tredje perioden. Fram mot halvspillperiode ble VIF til tider direkte rundspilt. 11 minutter nå. Furuset kommer i et av sine få forsøk. Nummer 23, Carl Gunnar Gunnarsen, setter fart, går kjøkkenveien, og så står det 3-2 etter 11 minutter altså. Men 55 sekunder før slutt så tok VIF-trener Geir Myhre ut keeper Jim Martinsen. Det hjalp ikke, og Furuset vant denne andre finalen med 3-2 over VIF-hockey.